protège alltid det går. Sånn som du hadde tenkt. Det ikke alltid du når den ferga du kunne ha trengt. Du ser bare lysene der og vei til et annet sted. Og du som var 4 minutter ifra en ny begynnelse. Er du nord i landet da? Har du mer enn ei ferge å miste? Du er ikke den første som hun går ifra. Og du blir ikke heller den siste. Er du nord i landet da? Er du nord i landet da? Ser ikke sol i desember. Sola har bedre. Natta spiser dagen din og blir aldri mer. Himmelen har ikke nordlys. Stjernen har begynt for seg selv. Selv seg alle betyder. Og du ser ingen stjerne å få. Er du nord i landet? Skal du bare la mørk? Det kommer et lys av kjønn. Er du nord i landet da? Er du nord i landet da? Thank you.